å sitte og hadde hatt min en del år siden har formet seg til min kropp. Så det er et perspektiv på søtla som ganske fremtet i boken min. Det at, jeg bruker jo søtla, jeg skal si litt om hvorfor etterpå, men det at hvis du bare tar vare på ting lenge nok, så blir de verdifulle. Så det jo en side ved det å passe på tingene sine, i stedet for bare kvitte seg med dem og kjøpe nytt, det at du synker i verdien en gang, og en gang du gir om nøkkelen på en ny bil, så synker han kanskje verdien med 15%. Men hvis du tar vare på den i 50 år, så blir det en verdifull antikvitet, en veteranbil. Så jeg helt enig med etaten i at Tøppel ikke finner på det. Jeg har fått høre allerede flere ganger av folk i innovasjonsetatet jeg har snakket med, at det ikke Tøppel, det ressurser. Og det selvfølgelig riktig. Og pinnen, så hadde jeg en tanke om at denne boken skulle hete ressurser på avveien. Og så er det så sett stjele slagordet til renovasjonsetaten og bruke det for å selge en bok. Men da var det noe i forlagets markedsavdeling som sa at nei, det høres litt for mye ut som en inspirasjonsbrosjyr fra kommunen, så kanskje vi skal kalle den søppel likevel. Som et morsomt ord, og som et ord som vi kanskje våkner litt av, og så hvis de leser boken, så vil de oppdage at jeg mener også at søppel ikke finnes. Ja, jeg gjør et unntak, og det digitalt søppel. Det en veldig vanskelig å gjenvinne, men det lettere å kaste det. Og det tar ikke så stor plass. Hvorfor begynte jeg å interessere meg for avfall? Så det flere grunner til det. Jeg har lenge vært opptatt av det jeg kaller de utilsiktede bivirkningene av moderniteten. Og nå skrev jeg 4 bøker om ulike utilsiktede bivirkninger. Først skrev jeg om hastverk.